70. Sette. Nešto željeti. Ville noe. En. Želite li pušiti? Vil du røyke? Želite li plesati? Vil du danse? Želite li se šetati? Vil du gå en tur? Želim pušiti. Jeg vil gjerne røyke. Želiš li cigaretu? Vil du ha en sigarett? On želi vatre. Han vil ha fyr. Želim nešto piti. Jeg vil gjerne ha noe å drikke. Želim nešto jesti. Jeg vil gjerne spise noe. Želim se malo odmoriti. Jeg vil gjerne hvile litt. Želim vas nešto pitati. Jeg vil gjerne spørre deg om noe. Želim vas nešto zamoliti. Jeg vil gjerne be deg om noe. Želim vas na nešto pozvati. Jeg vil gjerne invitere deg på noe. Izvolite, što želite? Hva vil du ha? Želite li kavu? Vil du ha en kaffe? Ili želite radije čaj? Eller vil du heller ha en te? Želimo se voziti kući. Vi vil gjerne kjøre hjem. Želite li taksi? Vil dere ha en drosje? Oni žele telefonirati. De vil gjerne ringe.